velkommen til Inside Oslo Børs. Jeg går gjennom regelmessig og ser på USA-trendene og hvilket forhold de har til de norske trendene. Trender blir skapt på Wall Street og overført til Oslo Børs. Det er sjelden at Equinor og Aker BP og Yara og de andre selskapene avviker over lang tid i forhold til USA-trendene. Så jeg tenkte jeg kunne ta dere med, i og med at jeg kommer til å gå gjennom uansett. Det kan bli litt tenking underveis, for dette her er en uke siden jeg har gått gjennom disse chartene. Så jeg kan stoppe opp innmellom og tenke, fordi jeg må se på det tekniske og vurdere det underveis. Så da begynner vi. Vi ser på Amex Oil. Vi har brutt ut av den helt korte opptrenden. Det har vi. Vi har lavere topper i det helt korte perspektivet, som gjør at den er litt under distribusjon. Gjennom 2000 så har vi et nytt potensial for at dette her blir en god bunn ned mot 1800. Dette er must hold-nivå. Jeg tror det kommer til å holde uten at oljeprisen skal komme så mye kjappere, altså kraftig ned. Vi har Exxon som har kommet tilbake inn i rangen. Dette her kan kun være en retest av det nivået den brøt gjennom fra. Så hvis den her begynner å snu opp igjen og begynner å trende og dra videre opp og ta ut forrige topp, så har vi et nytt kjøpsignal for Exxon. Equinor, vi har en dobbeltopp for Equinor, og vi har et lavere belte og en konsolideringsformasjon som er brutt, ble retestet her og kommet ned igjen. Vi har et svakere teknisk bilde for Equinor, men det er rom for oss at han kan bare fortsette sidelengs. Men under disse to bunnene, og vi har et negativt, og da begynner det å snakke om å bli et kraftig negativt signal også, for da ligger du an til å reteste denne bunnen her rundt 240-nivå, og gjennom her 240 så er det mye rom på nedsiden. Inntil videre, nå har den gått sidelengs mer eller mindre, med noen ganske bra prosentmessige utslag. Skal jeg tippe? Det blir jo tipping nå i resultatperioden, så skal vi fortsette sidelengs for Equinor. Konoko er også innenfor en sidelengstrend. Vi har en dobbel topp som stoppet den sist, så 130-130-nivå er rundt der, er veldig viktig for Konoko. Men vi ser sånn som Equinor, de har veldig mange av de samme formasjonene. Exxon er den sterkeste av de foreløpige, i hvert fall på denne siden. Kan ta en retest, vi får se. Dette her er bjellesau nummer 1 for sektoren. Men inntil videre, jeg ser ikke at de står på startstreken og venter på startsignalet. Det gjør jeg ikke. Vi har litt tid på oss til å vurdere hvordan oljeselskapene ser. De er innenfor noen konsolideringer og svake tekniske bilder. Vi har for Equinor så har vi jo en definitivt en nedtrend, men vi ser at hver gang han slår opp i ukeschartet her, så blir den dyttet ned igjen. Så vi har et negativt bias for Amex Oil og for Equinor foreløpig. Men skulle vi få en høyere bunn, og han tar ut litt over 2000, så ser det ut, ser trenden veldig, veldig bra ut. Da holder denne trenden her. Det er ikke så gærent utgangspunkt hvis dette her blir en høyere bunn og tar ut denne her. Så vi får se hvordan flere av tallene blir når det gjelder de store oljeselskapene. NO har vært sterk. Vi har en rekke av høyere topper og bunner i denne runden. Fikk en kraftig nedgang her som kan ha skapt noen helt kortsiktige ubalanser. Men det er definitivt en vi skal følge med på, og spesielt med et nytt scenario hvor amerikanske oljeselskapene går. Da kan neste nivå være mellom 14 og 16 for DNO. Så DNO har jeg fortsatt på watch. Har ikke så store tanker om BVO forløpig.
oppe i det samme bildet han har, eller beltet han har vært mange ganger, så jeg har ikke noe nytt på det, selv om han har vært ganske sterk nå i det siste. Når det gjelder Panoro, så har vi en sidelengstrend, hvor den ligger litt ned mot bunnen, har flere lavere topper i det korte perspektivet, så vi har et negativt bias for Panoro. Kommenterte vi Aker BP litt tidligere i dag i den andre utgaven, men vi har en aktiv nedtrend i Aker BP, hvor vi har flere nivåer som kan være aktuelle. Det vi skal se på er at vi hadde en dobbelttopp her borte i 2022, og så hadde vi en lavere topp i 2023, og så har vi en ny lavere topp i 2024. Etterfølgende da tre lavere topper i 2024, så her har det vært noe negativt fundamentalkarakter, sånn som jeg leser det. Vi har, kursen har kommet opp igjen på den siste rekylen vi hadde, så han kom opp igjen og retestet dette nivået opp til motstanden, og der han brøt ned ifra. Dette er helt klassisk teknisk, og den lavere toppen her er negativ og vil måtte bli opphevet, og det kan bli opphevet hvis forrige ukes bunn ble en høyere bunn, og den tar ut den her, så har vi i hvert fall et lite positivt bias opp mot 2,65-nivå for Aker BP. Men vi har en aktiv nedtrend, kan gå over igjen selvfølgelig i en siling, så har litt støtte ned mot det 2,10-nivå, og nå rett i overkant av 2,20, under 2,20, og det åpner seg et bilde som ikke vil være helt bra. TGS, nedtrend, lavere topper, flere av disse konsolideringsboksene har jo brutt ned fra, brøt ned, konsolideringsboks, brøt ned, er ikke positivt, kan få en litt høyere, kallet dobbeltbunnen i dette beltet her. Vi har ikke noe positivt å gå på før vi tar ut disse toppene her rundt 105-nivå. Kan begynne å følge, den har falt bra. De andre gangene han har falt bra, så har han fått en bra rekyl opp igjen. Venter sannsynligvis på en landtrigger. Vi får se om tallene kan bli en slik trigger. Men vi har en potensiell nå positiv dobbeltbunn, så jeg følger den med tanke på det. Nei, Gunnar, vi har noen potensielle negative signaler i de skandinaviske bankene. Vi har for DNB, så er vi oppe i et motstandsbelte, kommer opp nå og retester disse to toppene. Vi har en lavere topp sett mot denne i Handelsbanken. En lavere topp er ikke bra. Kan selvfølgelig resultere i at den drar gjennom 110, da er det jo ikke noe, fordi at den høye bunnen her er høyere enn de foregående, så jeg kan ikke ekskludere det, men i det korte perspektivet så har jeg et negativt, korsiktig bias for Handelsbanken. Han har brutt ut av denne stigningstakten også, og retester toppen av denne tidligere stigningstakten. Det er helt klassisk teknisk. Under ny runde, under 100, så har vi et kortsiktig salgsnall for Handelsbanken. Vi har en lavere topp her oppe for Swedbank. Det viktige nivået i det korte bildet er 200-nivå. Blir dette her en lavere topp, og kaller et bear flag, så og drar den gjennom 201 til 200, så har vi et bias ned mot 180-nivå. Forløpig så har vi en høyere bunn for Nordea. Ligger i midten av denne, har hentet inn 50% av denne siste korrigeringen, og har gått sidelengs. Det var ikke noen flere selger igjen her, men for alle praktiske formål så kan han her bare fortsette innenfor en sidelengstrend, men vi får se hvordan den utvikler seg. Men sånn totalmessig for bank, så ser jeg ikke noe sånn helt sånn et supergodt utgangspunkt teknisk sett i ukeschartene. Når det gjelder Yara-bildet, vi har hatt en nedtrend for sektoren, og har beveget seg litt sidelengs nå i det siste. Det er litt blandet drops innenfor sektoren. Yara har kommet bra og brutt nedtrenden og har kommet opp mot nivåer hvor det møter betydelig mer motstand. Vi har topper her, vi har flere bunner, så 360-nivå er viktig for Yara, og har blitt stoppet nå i underkant og har holdt seg her nå under nå etter han brøt opp med i tre uker.
CF vært positiv, har brutt gjennom dette nivået, kommet tilbake for å se om dette her kun en retest, ny oppgang gjennom 90, har vi muligheter for 110-nivå. Nå jeg litt usikker på om de har levert sine tall. Mosaik, der det selgere som preger aksjen. Det ser ikke ut som at Yara skal ta ut 360, som nødvendig for at vi som eventuelt ikke har den, skal gå inn og ta Yara nå. Jeg har ikke sett noen kursmål opp mot over 400 nivå. Det er litt ivrig her denne saken. Over 400 nivå. Så jeg litt usikker. Jeg tror dette her en teknisk rekyl på nedgangen fra 400-nivå, og at han har kommet, tatt inn 50%, og han har kommet opp mot dette nivå. Så nei, jeg litt usikker på om det et stort videre potensial for Yara. Vi får se på hva tallene formidler. Vi har Movi, der vi jo positive. Vi har en løpende kjøpsanbefaling for Movi, men dette bakka, men jeg vil bare tegne opp de først. Vi har en dobbelt topp her oppe, rundt 200, var oppe om 201, har falt tilbake, bør være mer juicy på den tanken her. Flere av de har sett har kursmål opp mellom 230 og 235, så det bør være muligheter for at den kan komme opp mot 207 til 210-nivå i denne runden. Men vi får se. Den har overliggende motstand her. Flere topper her oppe som man nå. Så vi trenger et boost for sektoren, og ser vi på i det perspektivet her, så vi jo for alle praktiske formål innenfor en konsolideringstrend hvor den har gått lenge opp og ned, og de andre turene han har opp mot dette nivået har jo ikke resultert i noe brudd opp gjennom dette nivået. Så det spørsmålet om man har nok juice til å dra gjennom dette nivået nå. Når det gjelder bakka, så har den lavere, vi kan nesten kalle det en dobbelt topp her, men den bare lavere også. Den her lavere. Vi har foreløpig nå i forrige uke fått en ny lavere topp for bakka. Vi får se om det får en liten tur ned, og så bygger det opp igjen, og at den måkes lenger opp mot 720-nivå. Kursmålet var 6,90, om det stoppet rett i underkant av 6,80, slik at det kan jo egentlig nesten diskuteres at innfridd i det korte perspektivet, og Movi går heller ikke videre, men vi får se. Oppført seg greit i dag, men ikke noe mer enn det, så vi får se om det noe mer juice. Når vi har SalMar, vi kommenterte jo alle disse selskapene her på fredag, men vi har lavere topper foreløpig i ukeskjartet for SalMar, og vi har en nedtrend, men vi har også en meget sterk oppgang, slik at den turen ned her, det er en naturlig og normal teknisk korreksjon. Men spørsmålet hvor høyt opp skal den? 6,13 var kursmålet, klarte ikke helt det. Vi har ikke det aller beste utgangspunktet for noen av de. Det hadde vært fint å ha fått det korrigert ned og bare fått bekreftet at det kjøpere, slik at vi hadde fått en positiv formasjon her nå, hvor flere av de går litt ned og bare drar til igjen, tar ut den foregående toppen. Da har vi et høyere potensial for alle disse selskapene. 54,60 var vel kursmålet for Lerøy, og det nesten tatt ut. Vi sa vel opp mot 55-56 som kursmål. Ikke gjort noe gærent forløpig, jeg har bare mistet litt momentum, og at denne uken her starter mellom, eller ovenfor høy og under laveste. Her kan det komme en ny kjøper og dra den videre opp mot 55. Men motstanden forrige topp ved 55, som også var en tidligere bunn og et annet tidligere stoppested. Så 55-nivå et viktig nivå. Men det grunn til å ha det tilbake at det veldig mange investorer her nå som ligger med gevinster i 2024. Det bør være et positivt sentiment i aksjene. Så konklusjonen på kort sikt at de kan ha toppet ut i forrige uke, men det ikke noe bekreftet.
Der har vi First Solar, der har vi en negativ topp fått for 3 uker siden. Har ikke tatt ut denne støtten, så det kan bare være en konsolideringsperiode basert på den oppgangen fra 150 til 300. Han doblet seg i den perioden, og det er helt naturlig at det kommer noen konsolideringer. Canadian Solar fikk altså alle rekyler opp for Canadian Solar har altså gått, eller feilet, for å si det rett ut. De har feilet alle sammen. Det indikerer ikke at det er starten på en positiv trend, men at det kun er en teknisk rekyl. Plug Power, aktiv nedtrend, og den har lavere bunner er mønstre hele veien. Om dette her skal holde, så må vi få en retest, eventuelt få en høyere bunn, dra opp igjen, ta ut det nivå han eventuelt topper ut på nå. Da har vi en potensiell vending, men ikke inntil videre. Det er ikke noe bullshart dette her. Vi har Rexy, der har jo kommet noen fundamentale endringer. Jeg liker jo egentlig ikke utviklingen i ukeschartet. Vi har fortsatt lavere topper i ukeschartet, og han ble måka ned 21,8% i dag. Det var klokka 4, så han har jo ikke sluttet, men jeg regnet ut at i forrige uke her så var det omsatt for rundt 35 millioner aksjer oppi dette beltet. Det har per nå gått 11 millioner, slik at en tredjedel av de kan være allerede tatt ut. Men kursesjokk ned av slike karakter på 20% har en tendens til å skape ubalanser, og at disse ubalansene vil måtte bli jobba ut. Så jeg anbefaler ikke å kjøpe en foreløpig. Vi må se at han stabiliserer seg på et nivå. Når det gjelder Orkla, så er det ikke så mye å si om den. Den har jo vært kanonsterk, og er fortsatt sterk. Sektoren har jo vært sterk. Unilever har vært sterk. Carlsberg har ikke vært, den er oppdatert. Den er, har muligheter for at dette her blir et stygt bear flag. Blir dette her et bear flag, så er nedsiden en tilsvarende av denne avstanden her på stangen. Altså 150 kroner cirka. Men, vi får se. Men teknisk sett ser det ikke bra ut. Orkla, vanskelig å gjøre noe her oppe. Vi trenger å se om det er noen nye fundamentale signaler om at de øker til 120, 130, 140. Vi trenger å se om den har gått veldig bra. For nye investorer å kjøpe den her oppe. Jeg er litt usikker på risk-rewarden altså. Jeg er det. Men definitivt har sektoren vært sterk og understøttet. Shipping, Frontline. Sterk oppgang, som vi har nevnt tidligere, med eget sterk oppgang, fin konsolidering tilbake. Selv om det er en del prosenter, så er det ikke noe gærent med denne konsolideringen når vi ser den i sammenheng og opp mot den sterke oppgangen. Vi har noen lavere uketopper i TK, som vi også har i Frontline. Nordic American. Jeg tipper at vi har jo hatt en sterk oppgang her fra 1,50 til nesten 4,85. Det er en del prosenter. Denne konsolideringen her er å betrakte som helt normal og skal avløses av en ny oppgang som drar den videre opp mot 5 og 6 og eventuelt 7 på et eller annet tidspunkt. Så dette her er en bevegelse som representerer en pustepause. Har gått veldig bra, mange prosenter. Så dette her er et venteposisjon. Det gjelder også Frontline. Vi trenger å se at han tar ut den forrige toppen her. Den toppen her er viktig for sentimentet til Frontline, og så er 2,55-nivå her oppe også viktig for retningen. Shipping ligger generelt sett og konsoliderer etter en meget sterk oppgang. Dette her kaller jeg et bullflagg, skal resultere i en videre oppgang. Vi må bare vente på noen nye signaler i det korte perspektivet. Da har vi oil og gas drilling. Sterk oppgang. Silingstrend nå faktisk i halvannet år nesten.
har tendenser, Transocean, til å ha en hodeskulderformasjon. Ble den egentlig nesten kanskje tatt ut her, men hvis vi hever den litt, så hvis vi ser litt større på det, så har vi en konsluderingsboks for Transocean, og den har brutt ned og prøvd å teste dette nivået igjen. Det skal jo være en del greit med støtte nedi her, men du ser prosentene er jo ganske store da, så om du har bra støtte nedi her, så er det mye prosenter med å sitte med neden, liksom. Det er jo ikke nødvendig. Men inntil videre har vi en konsolideringsboks under denne konsolideringsboksen, og handles innenfor en aktiv nedtrend, slik at vi er ikke ute av skogen ennå. Under denne bunnen her og under 4, så har vi muligheter for en nedgang ned mot 3,50. Vi har en nedtrend også i Bor. Har forsøkt å bryte opp igjen, ikke klart det. Det gir oss et negativt signal. Samme med Neighbors, lavere topper er mønstre foreløpig. Under 60 her så har aksjen et problem. Da ser vi også det at den under dette nivået så er vi da tilbake til 2020. Så det nivået er signifikant, og det er lite med underliggende støtte. Vi går videre. Aker Solutions er et av de sterkeste norske trendene i oljeservice. Jeg synes han ser bra ut. Ser ut som det er opp mot 46 i denne runden. Vi har ikke den samme utviklingen fra National Oil Well. Vi har en sidelengstrend med et negativt bias. Vi har en lavere topp her for FMC. Vi har for Halliburton, så har det nå 1, 2, 3, 4, 4, 5 topper opp mot 140-145 og ikke klart, og ligger i en nedtrend, brutt under noen bunner. Tester nå forrige bunn. Kan være at dette er et bear flag, hvor et brudd ned kan skape momentum. Litt avhengig av tallene som kommer, men det gjør at det er jo derfor vi gjør denne øvelsen her, for å se om Aker Solutions og de andre selskapene har underliggende støtte fra sektoren. Det ser ikke ut som at Akso har noen støtte for en sterk oppgang på kort sikt, så da må nok tallene komme inn veldig bra, men isolert sett så ser trenden sterk ut, men de andre selskapene fremviser ikke den samme utviklingen. Når det gjelder Alcoa, så har vi et positivt teknisk bilde. Vi har en rekke av høyere bunner, og vi har tatt ut noen av de tidligere toppene. Dette har et positivt bias, men vi får se om det blir en konsolideringsboks hvor han allerede nå har gått bra når han testet toppen av denne, slik at han skal holde seg her oppe litt og konsolidere. Det er jeg litt usikker på om vi får et kraftig brudd opp herfra nå, men for all del, den er fortsatt sterk. Skal Hydro, skal den ta ut alle disse toppene som den nå ligger i underkant av? Vi er tilbake til begynnelsen av 2022, og det er en rekke topper, så det nivået er signifikant. Vi har også høyere bunner her. Vi har også et positivt bias, selv om det har gått sidelengs og er tilbake på 2022-nivåer. Men jeg har sett en rekke oppdateringer over 80, opp mot 85 for Hydro, så det er fra de større investmentbankene, så at det er noen som ser et økt potensial her for Hydro. Tallene vil bli viktig, hvordan de blir tolket. Gått bra i forkant, gått 15 kroner i forkant. Så jeg er litt skeptisk til at Hydro er et nytt kjøp her nå oppe i forkant av tallene. Jeg er litt usikker på hvordan om man kan sammenligne Norwegian med den amerikanske airline-indeksen. Nå ble det vel streiken til Boeing ble jo tatt ut i forrige uke, så det er vel derfor den har vært sterk, den har vært kanonsterk. Jeg ser ikke den samme utviklingen for noen av de europeiske selskapene. Ryanair har hatt en sterk oppgang. Det siste løftet var bra,
Men han har falt litt for mye tilbake. Han skulle egentlig ikke falt lenger enn ned hit hvis denne trenden her fortsatt gyldig. Den har fått en litt teknisk skade, tetter dette gapet her nå. Har en lavere topp sett mot den forrige. Ja, vi får se. Jeg ser ikke noe sånn at vi har et kjempebra utgangspunkt for å kunne bruke en Ryanair for å kjøpe Norwegian. Inntil videre så har vi noen lavere topper her for Norwegian. Kommer bra ned i dag. Den ned 2,9% til 11,65. Den har brutt gjennom det 11,90-nivå som jeg har satt opp som et mulig nivå for at selgerne blir motiverte. Den har egentlig falt litt for mye tilbake nå til at jeg opprettholder mulighetene for at det kan bli et bullflagg og gjennom 12,72 og gjennom 13 og dermed øke potensialet til 14,80-15. Jeg ikke helt der nå. Når vi ser på North Atlantic, så det ikke så veldig spesielt festlig å kjøpe den. Det fortsatt for metall usikkerhet i aksjen. Om denne bunnen her holder eller ikke, det ingen som vet. Det avhengig av om de trenger penger eller ikke. Ikke vært noen, den har jo hatt en megasterk nedgang, og den oppgangen her, selv om det har vært noen prosenter, betraktet som en dead cat bounce, altså. Så i det korte bildet, det kan være at vi skal ha en situasjon hvor NAS eventuelt må ned mot denne bunnen av trenden for å få en fornyet styrke, slik at vi tar ut denne toppen av trenden, som nå er faktisk gyldig. Vi har en potensielt nå en aktiv, kortsiktig nedtrend, hvor kursmålet er ned mot bunnen av trenden. Så vi får se om dette her blir et riktig scenario eller ikke, at vi får en nedgang ned mot 10-nivå, rister ut noen investorer, kommer opp igjen, tar ut disse nivåene, da øker jo potensialet. Men i det korte bildet, litt skeptisk til Norwegian, jeg trenger å motta bedre teknisk bevisførsel før vi har muligheter for å gi en ordentlig konklusjon om kjøp. Forsikring har vært sterk. Storebrand har vært sterk. Gjensidig har kommet etter og blitt sterk. Men fra derifra å gå at si kjøp av Storebrand på 121, der jeg ikke. Jeg har kommet altfor langt opp i dette kvartalet. Tallene kan bringe den videre, definitivt. Gjensidig også, tallene kan bringe, men har også fått en potensiell dobbeltopp her oppe, og har litt overliggende motstand videre opp, så for å få den gjennom disse nivåene og kraftig videre opp gjennom 205-210, så må det komme inn noe nytt av fundamentalkarakter, det må komme inn noe bra tall. Subsea, Trillquip, FMC, da tar vi det på nytt. Så har vi en sterk opptrend i Subsea. Teste bunnen av denne. Skal ikke være så veldig skeptisk. Prøvde å bryte opp. Har nå tre lavere topper i dette beltet, i denne konsolideringen. Vi er ikke ute av skogen enda. Det for tidlig å konkludere for at Subsea er ferdig med konsolideringen, men vi kan bruke det som en hypotese at vi skal følge den. Og bruker dagcharter og timecharter for å kunne time en mer kortsiktig inntreden. Den ikke oppdatert borte. Oscillering trender opp i det korte bildet, men har nå to lavere topper som indikerer at stigningstakten avtar og kommer ned nå i forrige uke, slutta ned mot laveste. Kan bli handlet innenfor en sidelengstrend i området her. Har ikke noe særlig retning, selv om den lengre trenden er opp, og det er den også for Subsea. Når det gjelder First Trust Global Clean Energy, så har jo det vært en disaster. Det har jo vært gjennomført. Det har jo vært definitivt en disaster for investorer fra en dobbelt topp oppe rundt 80-90 og ned mot 30, og det på indeksnivå. Så da kan du tenke deg hvordan individuelle aksjene har gått. De har gått helt mot skogen. Jeg har nevnt over flere uker at dette nivået her det mest signifikante for Scatec, men inntil videre. Nordea kommer jo i dag med kursmål 110, men over det nivået her på 90,
så ser det jo meget lovende ut for Scatec. Da kommer den opp fra en meget bra konsolidering i underkant. Alle investorer da, tilbake til slutten av 2022 har da gevinster, slik at det er mange som har kjøpt i denne området her, som vil være da positive til Scatec. Så du fikk jo en ordentlig kjøretur her, og så har du gått sidelengs, som justerer ut en del av disse ubalansene, fordi det var jo et kjempehøyt volym på den oppgangen her. Så det ble skapt noen store ubalanser. De kan være i ferd med å rettes opp, men skal Scatec ta ut dette nivået her for å få kurser over 100 og opp mot 110, så må det komme inn fundamentale grunner, og det får vi se om det kommer på resultatfremleggelsen. Men definitivt 90 er det nivået som er viktigst i det korte perspektivet. Markedet selger den ikke ned, men de fyrer ikke på fire sylindre foreløpig. Så kan kalle den ligger fortsatt i en konsolidering. Så for å få inn et høyere potensial her, så må det komme noe fundamentalt. Når det gjelder Nell, så er det akkurat samme. Må komme inn noe fundamentalt. Det ser jo ikke helt bra ut, det fundamentale her. Som jeg har vært inne på flere ganger og tidligere i dag, jeg skjønner egentlig ikke hvorfor han holder seg her oppe. Jeg tror at det er et tidsspørsmål da, før den bryter gjennom de forrige bunnen her og tar ut fire og kommer ned mot 3,5 nivå. Det er mange investorer som har kjøpt i det siste, fordi det var en supersterk oppgang her. Mange tar ikke stopplås. Kom en ny oppgang her, så fikk inn en del etternullere. Og så siden så har du ikke sett det nivået i det hele tatt, og det har vært skapt noen ubalanser. En del av disse som kjøpte her er nok allerede ute, men det er mange som har kjøpt flere steder her, og de tar jo ikke stopp, så det er mange oppe i det området her også. Så mange begynner jo å få litt panikk, og jeg tror det kan komme inn faktisk økt frykt over panikk, mer eller mindre, hvis en bryter gjennom fire nivå. Og spesielt hvis man gjør det på et høyt volym, det finnes grunner til det, og momentum er kraftig. Skal være forsiktig med å bli for negativ. Det kan vise seg at dette her blir Kristiansens bunn, hvor jeg dømmer aksjen nord og ned. Det skal jeg ikke gjøre. Den har kommet veldig langt ned fra 30-25 og ned i 5,5 kroner. Gå litt sidelengs her nede, kan fått en høyere bunn her. Vi har ikke noen nytt setup i ukeschartet forløpig. Vi trenger å se at han tar ut noen av de foregående toppene, ukestoppene, før vi har et muligheter for en positiv vending. Men det er fundamentale. Vi ser at alle slagene opp er blitt måka rett ned igjen. Og han gappa litt opp her også, men bare rett ned igjen. Så det er utfordringer med det fundamentale, og inntil det blir ryddet opp, så har vi ikke et stort potensial. Hydrogenpro. Altså, det er mange ganger man blir positiv til disse aksjene, og du ser at det kommer i en bra momentum, men jeg skjønner hvorfor at investorer blir trukket inn i disse, fordi prosentene sitter jo løst fra 13 til 18 eller noe sånt, fra 9 til 15. Så jeg skjønner jo hvorfor man handler de, men man må vite hvordan man handler de. Når momentumen dør ut i disse aksjene her, og du ser at det kommer inn høye volymer på disse toppene, så er det ut altså. Da er det ut, uten, og det har vært, altså uten unntak, så har det vært hver gang disse her aksjene her, får inn høyt volym, etter at det har gått bra, og prosentene har gått, eller sittet løst, så skal man ut altså. Inntil du har en opptrend, en bekreftet opptrend, så skal du ut i de aksjene her, hvis ikke det begynner å, altså hvis de her for eksempel på, la oss rydde bort, hvis den aksjen her nå har en definitiv nedtrend, kommer litt opp igjen, justerer seg ut, tar ut toppen av trenden, da har vi et mulig brudd hvor den kan gå ganske bra. Men inntil videre, så lenge trenden er ned, og du ser at hver topp blir solgt,
så det ut. Punktum. Global Wind har trendet ganske bra ned fra halvert seg fra 26 til 13 og fått en grei korreksjon opp igjen, tatt ut som vi nevnte I under forrige selskap, så har vi en mer positiv formasjon for Global Wind, men har også kommet opp mot motstandsbeltet, kommet ned igjen, har forsøkt å bryte over her og kommet ned igjen for å se om dette en retest. Gjennom 18 så har vi et potensiale for Global Wind. Når det gjelder Ørsted, jeg skjønner ikke hvorfor Equinor kjøpte, men det får de stå for. Dette her jeg ser på dette her, ja, altså som en teknisk rekyl som skal feile. Forløpig så har vi jo noen høyere bunner her, tester toppen, har fått en oppgang som har liksom dratt seg opp på litt lavere momentum opp mot denne toppen. Har ikke noe særlig tro for at den skal, altså han kan gå I 500 altså, han kan bryte litt marginalt uten at det betyr noe særlig. Men vi skal ha litt tilbake at den har holdt denne trenden her, så vi skal ha noen gode argumenter for å se at denne her skal brytes I det korte bildet. Når vi ser på Vestas, jeg kan ikke si at den ser noe sånn spesielt festlig ut, har brutt under, for å se om dette her blir en... kall det en bear trap under, og at den kommer opp igjen, får en slik posisjon, og da øker potensialet opp for en rekyl. Men for å kjøpe disse her, etter å ha sett at det dratt så kraftig ned, så trenger du å se en sånn bevegelse her, at du får en teknisk rekyl, du får en høyere bunn der hvor du brøt ned fra, og du får en ny oppgang. Da har du et langt sterkere setup I det korte bildet. Den har falt tilsvarende nå, som kanskje litt mer enn de foregående, så begynner å lete litt. Det kanskje ikke helt her nede man skal bli helt negativ her nede. Så hadde jeg litt I bakhuet, litt forsiktig med å bli for negativ til Vestas her nå. Jeg begynner heller å se på noen muligheter her. Da har vi Drybulk. Ser ikke bra ut I det korte perspektivet. Definitivt ikke. Vi har denne lavere toppen her, og bryter ned under det nivået han brøt over, og har nå kommer ned nå på momentum. Golden Ocean har også to lavere topper her nå, tester nå dette nivået. Dette nivået her blir signifikant, hvis ikke så har vi 100-90 som neste kursmål. Det ikke oppdatert. Samme lavere topp sett I Safe Bulkers. Videre nedgang under fredagens bunn her, så øker motstand, eller øker potensialet ned til 3,5 eller noe sånt. Kanskje først 4, dette nivået. Det ikke positivt det vi ser nå i tørrbulk. Jeg liker ikke disse lavere toppene her. Det var kun en korrigering på denne 1, 2, 3 nedgangen, eller 4 og 5 kan du kalle det da. Og du har fått en teknisk rekyl opp som hentet inn 50% av kursfallet, og så har den kommet rett ned igjen. Det helt klassisk teknisk, og det ser ikke bra ut, og spesielt hvis han tar ut disse forrige ukebundene. Kursleverandøren har ikke justert dette her, så det har jeg litt problemer med å tolke, men Texas, når det gjelder, nå ser vi da på Nordic, har en konsolideringsperiode her oppe, har ikke klart å gå videre, vi har en konsolideringsperiode, her har falt bra tilbake igjen, vi har lavere topper for Silicon Lab, som en bedre sammenlignbar sett mot Nordic. Kan selvfølgelig danne seg en bunn her nede. Vi har jo hatt en nedgang som tilsvarende de forrige, og så har vi fått en greie rekyler opp igjen. Men det blir liksom sånn, man skal ikke sitte med den aksjen her, tydeligvis. I hvert fall ikke I det korte bildet. Det var veldig mange som var superbull her. Profilerte investorer og helpakka som var superbull på Nordic. Skal vi se hva de kommer med. De må ikke komme med, eller de bør ikke komme med dårlige tall nå, I den situasjonen det nå, altså. Da ser det ikke bra ut. Men
I det korte perspektivet, vi har ingenting å fokusere på. Mulig han stabiliserer seg, men jeg har ikke noe nok for å konkludere for at vi skal gå inn og kjøpe Nod her nede nå. Yes, da har vi gått igjennom 84 selskaper. Så da takker jeg for meg, og så håper jeg denne gjennomgangen var nyttig, for trender i USA er viktig for Oslo Børs, og har amerikanske investorer problemer på hjemmebane med for eksempel oljesektoren, så kjøper ikke norsk.